Så er det sikkert mange som er spent på hvem du har satt øverst av Bodø, Glimt og Molde. Det vil du på en måte avsløre ved å si hvem, men vi begynner med andreplass, ja, men da avslører du på en måte hvem som du tipper som vinner av Eliteserien. Ja, det har jo vært ganske stor forskjell på disse gullene til disse lagene, får vi vel si. Molde vant jo med 18 poeng i fjor, og så var det bare 3 poeng mellom lagene da Glimt vant i 2021, og så vant jo Glimt med 19 poeng i 2020. Ja, helt sjukt. Og jeg tror da at denne gangen blir det Bodø-Glimt sin tur, så jeg har satt Molde på andreplassen, at de stiger ned fra tronen. Det vil nok ikke bli 18 og 19 poeng mellom disse to lagene denne sesongen, det tror jeg vi kan si ganske så klart. De er mye nærmere hverandre når vi ser på hva de har hentet for eksempel, og så tror jeg også spillernes fokus sånn i hodet kan spille litt inn, hva man var med å vinne i fjor, revansjelyst, hva er det gjeveste å være med på som Molde-spiller i år, er det å vinne gull igjen, eller er det å nå Champions League, når du så hvor nær Bodø-Glimt var sist sesong, med den ruta som ser ganske sånn grei ut for norske lag, eller grei ut, altså. Ja, det ser bedre ut enn hvordan det var tidligere da man møtte de ordentlig store klubbene i Champions League-kvaliken, selv om det selvfølgelig kan bli veldig tøft for Molde, så tror jeg faktisk at Molde kommer bittelitt i kort, men det kan bli så tight at det kan stå mellom de innbyrdes oppgjørende denne sesongen mellom disse to klubbene. Jeg håper i hvert fall at det blir så jevnt og tett. Molde vant jo 3 av 3 kamper mot Bodø-Glimt siste sesong. De vant jo også cupfinalen. Ja. Nå møttes jo lagene i en siste treningskamp nå på søndag, og da vant jo Glimt 3-1 til slutt. Du skal ikke lese så for mye ut av den kampen, men det var en veldig god fotballkamp. Ja. Kvalitetsmessig veldig bra kamp sammenlignet med mye annet jeg så den helgen her, så er jeg ganske klar på at det kommer til å bli en del poeng fra nummer 1 og 2 til nummer 3. Ja, det tror jeg vi kan være enige om. Men på overgangsfronten så er det jo særlig et tungt forfall, det er på å si. Ikke forfall, men altså, Fofana ut, det er jo en gigantisk overgang, men på innover, altså Mkhitaryan, Berisha og Hagelskjær, så er det jo... Ja, altså i sånn jeg ser det da, så har de på en måte mistet 2 spillere. Det er det de har mistet, altså glem Kranings, glem Haraldseid, Bergman, Sigurd Larsson og Haugland, Edris og Bolli. De var ikke en del av laget. Fofana er direkte erstattet av Berisha. 2 helt forskjellige typer, men de får jo da et helt annet toppress med Berisha kontra Fofana. Og de får en mer stabil type, en ledertype, enn det de får med Fofana. Men de mister den der X-faktoren, den der uventet, og det der å finne på noe helt sinnssyke greier da, og gjøre ting som ingen andre kan. Etzaz Hussain er borte. Han er erstattet av Kitolano. Hussain er jo en litt sånn undervurdert spiller i min bok. Han er jo ikke den som spiller 30 kamper i årene, fordi at Molde roterer jo en del, men han er veldig stabil og god i det han driver med. Men de to er på en måte erstattet med spillere som, jeg tror ikke Molde blir noe dårligere da, å få inn Berisha og Kitolano for Fofana og Hussain. Og så har de hentet Hagelskjær. Så de har styrka seg i både det offensive og det defensive. Vi snakket litt om Hagelskjær i stedet. Han er en bra spiller defensivt, men er veldig god offensivt. Veldig flink til å ta med ballen opp, spille og så videre. Der er han bedre enn de alternativene Molde har fra før, spør du meg. Haugan overpresterte voldsomt i fjor. Jeg er ikke sikker på om han... Vi får se da. Men altså, ellers er det jo Hagelskjær, Birk Risa nå. Den der, altså, de to der sånn, hvis Haugen er klar igjen, og det ser ut som han er, han skårer et fantastisk mål mot Glimt. Jeg synes bredden ser mye mer solid ut bak der nå hos Molde enn han gjorde i fjor. Så jeg mener at Molde har kommet styrka ut av den vinteren her. Ja, så kommer Sheriff Sinjan etter hvert tilbake og skal inn og konkurrere i den forsvarsrekka. Ellingsen var masse skade av i fjor, også kan spille både på midten og også vikarere bak der. Altså det de har mistet på Fana, han gjorde noe i noen kamper. Ja. Vetam Risha kommer til å spille 25 kamper for sånn cirka i Eliteserien, mens Fofana, jeg husker ikke akkurat tallet, men la oss si han bidro i 15 da. Ja da, ja da. Og kommer til å tilføre dette Molde-laget mye mer, måten han presset fram målet til Brynildsen nå i helgen. Altså han skaper også muligheter for andre som kanskje er litt underkommunisert, for han har ikke nødvendigvis assisten, men han tvinger fram bruddet, og så er det Wolf Eikrem som står den neste passningen. Ja. Det vil jo da ha Wolf Eikrem, Brynildsen, og
Berisha og rullerer litt på i den toeren som det kommer til å bli, så de ser jo vanvittig sterke ut fremdeles Molde. Det var jo nesten sjokkerende godt når man ser på tallmateriale, hvor lite mål de slapp inn i fjor. Med den omleggingen spilte litt mer defensivt i ramma, selv om de har en veldig god variasjon i spillet sitt. Flinke til å løfte seg fra lavt til høyt press og bruke vingbekkene veldig bra. Linnes, kanskje den mest undervurderte spilleren i Norge. Det ingen som snakker om Linnes. Ingen ville kjent den igjen på Karl Johan en gang, men han liksom, leverer hver eneste gang. Jeg er litt usikker på keeperen. Ja, ja. Jakob Karlstrøm, synes han kanskje til og med, hvis jeg skal være så skarp og si at han kanskje kostet dem en cup-avansement mot Stabæk. Dekker innsida si bedre på den måten der. Synes for så vidt at det er friskt av Molde å satse på han, sånn som det har gjort der. Prøve å skape en ny toppkeeper. De ser et potensial, de ser en størrelse, de ser en mann som kan spille seg ut nærmest som en utespiller i mål, men jeg synes jeg ser han redde litt for få baller. Ja. Det er jeg litt opptatt av, selv om det er litt sånn, kanskje litt dust å si det nå, når han slapp inn så lite som han gjorde i fjor. Men hvis jeg skulle valgt mellom keeperen til Molde og Bodø/Glimt, så ville jeg valgt Bodø/Glimt sin i Haiken, siden de akkurat fikk inn han. Og ja, 10 av 10 ganger. Jeg synes den venstre siden av dem, så jeg nevnte, altså, du har Birk Risa, du har noe Hagelskjær, du har Haugen. Ja, Haugen, og så kommer Løvik ja. I tillegg, altså et kjempetalent, og så, fordi det her er litt sånn, mange snakker om Molde, liksom de rutinerte og alt mulig, men altså, midtbanen deres da, Breivik og Mannsverk, er ikke kjempegamle enn dem liksom, og de flyr rundt og dominerer elitseriekamper så voldsomt, og det er faktisk ganske bra prestasjon å gjøre, med to såpass unge spillere inne der da, og så er det klart at de har Wolf Eikrem som ligger og koser seg foran dem. Kåsa er jo så forholdsvis ung. Ja. Ja, for all del. Han er ikke gammel han heller. Og det er klart Kåsa i fjor, som vel hadde han skåret flere mål de første 20 kampene for Molde enn han hadde skåret i hele sin karriere i Odd. Mm. Ikke sant? Så de har noe kraft der som ligger der, og de har den tryggheten. Og så er det, i likhet litt med Bodø da, så er Molde en by der hvor, altså, ikke for å være stygg, men det skjer jo ikke så mye der. Og det hele oppsettet rundt Molde og akademiet og treningsfasilitetene og mulighetene, det er ikke rart at du blir god der. Jeg skjønner at du blir veldig god når du spiller i Molde, og de har et godt lag, og jeg er enig med deg. De to lagene her ser milevis bedre ut enn alle de andre lagene i serien. Dette er jo to lag som det skrives opp og ned om, og som folk har sett mye og kjenner godt til. Det er vel lite som ikke er sagt og skrevet om Glimt, men du skal få lov til å begrunne hvorfor du tror at de vinner gull i år, Petter? Altså, de tok jo noen grep etter det som skjedde mot Dinamo Zagreb sist høst, da muligheten lå der, det å komme til Champions League. De så jo rett og slett i den kampen at, oi, spillerne våre er jo ordentlig på stålet. Det har vært et skikkelig hardkjør gjennom flere sesonger. De har jo rullert historisk sett under Kjetil Knutsen ganske lite på laget, men nå er det flere som på en måte har begynt å få litt nok da, selv om det har vært utskiftninger i troppen da, så har de sett at vi må bygge videre i Glimt en tropp som tåler 50 kamper i året, og det har de virkelig gjort, ja. Med tanke på hvor mye penger de har slengt på bordet denne vinteren i overgangssummer og lønninger, ikke minst da, altså når du henter inn selv om han ikke har spilt noe denne vinteren, har vært skadet og syk, og så henter inn Omar El Abdullahi, som vil omtrent ha 50 landskamper for Norge, og fremdeles har noen år igjen, selv om vi er litt spent på om han er seg selv, fremdeles etter den fyrverkeriulykken, og du får hentet tilbake Fredrik Bjørkan, som også er på det norske landslaget. Du henter Odin Bjørtuft nærmest som en backup-stopper. Ja, som backup-stopper. Ja, du har Brede Mo og Marius Lode, og i tillegg så får du inn Adam Sørensen, som har sett ganske bra ut som bekk. Brisve Mangomo flyttes over på høyrebekken og erstatter Samsted, som gikk som en klokke. Ja. Først, de har klart å tette veldig mange av de hullene, så kan du si, ja, Ola Solbakken da, som dro til Roma, det er kanskje spilleren som de ikke klarte å erstatte, og det er jo også forståelig. Men man har jo solgt erstatteren hans allerede. Ja, i en buka sånn sett, så jobber de med å få han Nino Schugel i enda bedre
fysisk form. Skåret vel et par mot Viking der. Dobbelt der, men hadde vel bare ett mål for Glimt før det. Han har jo fått veldig lite spilletid, men han skal vel undersøkes nå om han har noe astma eller noe sånt, for han får liksom ikke pumpa ordentlig i gang da. Og så har du hentet Petter Nåsadal fra Koffa som kommer først i åttende, tror jeg. Ja, når da Mvuka forsvinner til Loria, så kommer vel han Nåsa inn da. Ja. Og så har de Jeppe Kjær. Jeppe Kjær, ja. Det er spennende. Fra Ajax, Ajax der, så... Og Faris på topp også, spilte en veldig god kamp nå, en time mot, mot Molde nå sist. Spissplassen har du på en måte egentlig aldri løst 100% etter at Botheim forsvant, synes jeg da. Jeg veldig fan av Runa Resbø på veldig mange måter, ja. Men spesielt i Europacup-kampene sist høst, synes jeg at han forsvant litt i periodene av kampen hvor Bodølim trengte han, altså til å... droppe litt ned, holde litt på ball, slik at laget kom seg etter... Talentet er jo ubestritt. Ja, der var jo på en måte Botheim veldig sånn formet av Knudsen. Ok, Erik, skal du spille spiss her? Må du gjøre det sånn? Så sa han, ja, sjef. Mm. Så ble han en kanonspiller for Bodø/Glimt. Så der vil vi nok se litt bytter mellom Botheim, nei, ikke Botheim, men mellom Espejord og Faris denne sesongen, men det kan bli en spennende situasjon for dem. Spørsmålet her, altså spørsmålstegna da, hvis man skal sette det rundt det laget her, det er ja, tre. Mm. Det ene er, vil Kjetil Knudsen rullere? Han har aldri gjort det før, selv om han har hatt folk på benken. Ta Elias Hagen, som nå har forsvinnet til IFK Göteborg, som var veldig, veldig bra, periodevis i hvert fall, på våren, så kommer Patrick Berg inn. Han fikk vel 9 minutter på siste 12 kamper eller noe sånt, ikke sant? Han er jo kronisk redd for å rullere. Han har en enormt brei tropp, men kommer han til å bruke den? Altså, det er et spørsmål. Spørsmål to er, hvem Bangomo, så lenge Omar eller Abdelawi er skadet, syk og så videre, så kommer han til å være høyrebekken. Han er jo en risiko defensivt. Altså, han er fantastisk offensiv på sitt beste, men han er en risiko der, og jeg tror at veldig mange lag som møter Bodø/Glimt kommer til å søke og utnytte det. Men han ser veldig mye bedre ut nå, på høyresiden. Ja, og det er selvfølgelig, for det er en naturlig form. Slipper han å få det tøffe presset på seg, og da hvor ballen er på venstrefoten, så slår han den passningen inn i banen, som ofte har vært sånn største svakhet. Da. Nei, så jeg er enig i det, og så er det tredje spørsmålet, og det var du litt inne med, altså den der Espejord Faris, altså en kanonspiss i Bodø/Glimt hadde jo skåret 89 mål, ikke sant? Og det der blir allikevel litt sånn, hvordan løser de den rollen? Og så tror jeg da, at Saltnes, han er ikke elveren per nå, sånn jeg ser det. Jeg tror Grønkjær og Veklesen kommer til å ta indreløpeposisjonene. Grønbæk, ja, ikke ta Grønbæk, til Roar Stokke. Ja, nå ble jeg Roar, men jeg liker Roar Stokke, er fin. Grønbæk og Veklesen, og så Patrick Berg spiller jo. Ja. Altså, det er jo, altså, hvis ikke han spiller da, må han komme ut i rullator, tror jeg. Det er eneste muligheten. Hvordan påvirker det? Fordi at Saltnes, altså med den lederegenskapen, den stjerne han har fått i Glimt og så videre, hvis han blir sittende mye på benken, er det noe han finner seg i? Det er vanskelig å si. Altså, så det er en del sanne ting, men til syvende og sist så dreier det også om dette rulleringsvegringa da, til Knudsen. Han må endre seg litt han også. Mm. Ja, og nevnte Grønbæk kan jo nå benytte seg av muligheten til å ta ytterligere steg. Han var ganske god i et par av de Europacup-kampene, så har han ikke fått den kontinuiteten han har fått i Glimt som han hadde håpet på. Nå har han fått det gjennom en litt lengre periode i løpet av denne vinteren, fordi Saltnes fikk jo et speil over seg på hjemmebane, som gjør at han er skadet, og har vel en slags gips på armen og... Jeg vil i litt lett bevegelse med litt ball nå, godeste Saltnes, men trenger nok noen uker før han kan virkelig utfordre med den armen, tenker jeg. Men altså, Hugo Vetlesen, altså, det er helt utrolig at Glimt har klart å beholde han, egentlig. Og det er bare å si nei til 70 millioner kroner, da. Det er jo ikke det. Ja, og det er lett det også når du, eller lett i anførselstegn, når du hadde et overskudd på 70 millioner, som de faktisk hadde, så de bad jo i cash der. Men, 70 millioner i Bodø på det greiene der, det er ganske sykt. Men, jeg synes det er flere spørsmål rundt Bodø/Glimt enn det er rundt Molde. Men jeg synes Bodø/Glimt ser ut som de har et vesentlig høyere toppnivå. Men hvordan, la oss si at de bytter litt på laget, eller ikke bytter på laget, og stallen er jo stor. Enorm. Hvordan takler de som sitter ytterst på rad 3 dette her? Ja. Før var det jo, holdt på å si... hva heter han der svensken de hadde? Lindahl og Fosnes, som satt ytterst der. Sondre Sørli etter hvert, siden han ikke kom til å skade. Men nå er det jo faktisk sånn at,
ja, jeg skal ikke si at Lasse Nordås er noe bråkebøtte da, men han spilte jo fast for Tromsø mot slutten av sesongen i fjor. Ja. Det er ikke sikkert han kommer til å sitte på benken en gang, når det gjelder hva de har å alternere på. Det er jo ganske sykt, altså de har svidda, hvis man skal tro media da. Du jobber der, så du får nesten svare for det. Men altså, Odin Bjørtøv skal koste 10 mil, Adam Sørensen skal koste rundt, det var danske medier da, så de snakket vel om 7 millioner danske, så det er jo 10-11 millioner i dagens kurs det også. Vi snakker om 20 millioner da, for to mann som helt åpenbart er backups. Altså, det er ganske sykt. Vi må snakke om de der 40 eller 37 millioner for Berisha. Men han er jo hentet fordi at han skal være ledestjerne, han skal spille, han skal være kongen på topp der. De svir altså av 20 millioner kroner på to stykker som beviselig skal sitte på benken. Fordi, igjen Kjetil Knudsen, hvis Mo og Lode er friske, så spiller de. Altså, det er liksom ikke noe å diskutere det. De spiller. Så det, er jo, det forteller jo bare alt om hvor langt fram da Glimt og Molde er da, som kan bare kaste ut de pengene. Jeg har tenkt deg fjerde valg på stopperen, Isak Helstad Amundsen. Ja, ja, som så steinbra ut. Ja. Av Vålinga og flere andre eliteserieklubber, og ja. Var fantastisk ute i Europa i fjor. Så de har en enorm bredde, men hvordan takler de å benytte seg av den? Ja, da må det rulleres da. Og det er det store spørsmålet mitt om Knudsen er villig til å gjøre det. Da har vi fått fasiten. Glimt vinner, Kamma og Ålesund rykker ned, Sandefjord spiller kvalik. Og ellers godt av første medalje siden 2001. Ja, nei, altså, men det er jo litt sånn, og det, Petter er jo enig i det han nå skjønte jeg i stad, men altså, det er sånn tredje til åttende, niende, tiende plass, føles litt sånn. Ja. Hvor er du mest uenig? Hvem er det du ville hatt? Nei, altså, jeg er ikke sånn veldig uenig, men altså, det blir jo sånn sett opp i bolker da, som sagt, jeg føler Glimt og Molde helt åpenbart er de beste laga, og så er jeg helt sikker på at de, eller altså, de fem, seks nederste, Hamkam, Odd, Ålesund, Haugesund, Sandefjord, de kommer til å være der. Og så tror jeg man på en måte får da sånn at Stabæk, Tromsø og Godse kommer til å klare seg helt greit. Og så er det da Brann, Viking, Lillestrøm, Rosenborg, Vålerenga og Sarpsborg. Kast terning. Gjett. Det føles liksom bolket ut. Og så ja. Vet man at det kommer en overraskelse. Ja. Både den ene veien og den andre veien. Noen kommer til å overprestere voldsomt. Noen kommer til å skuffe enormt. Ja, et lag som ikke forventer kommer jo til å være nede i nedrykkstriden til sommeren. Sånn ja. Er det stort sett alltid. Sånn er det alltid. Man ser hvilke valg som gjøres, hvilke trenere som får sparken. Ja. Liksom, hvem er første treneren som får sparken i Eliteserien? Det er ikke Glimt eller Molde. De kommer ikke til å røre seg nedi der. Men Molde hadde jo, altså det er litt sånn underkommunisert. Molde begynte ganske svagt i fjor. De tapte vel tre av de fire første. De tapte i hvert fall to. Altså de tapte vel to totalt, så ja, det var på de fem første. Ja, men, ja det var to hjemmekamper, sånn var det. De tapte jo to hjemmekamper. De tapte først mot Viking hjemme, og så tapte de mot oss hjemme. Eller om det var motsatt rekkefølge da. Tapte mot oss, og så Viking. De hadde 2-1-2 på de første fem, og så vant de vel egentlig resten. Ja, altså det er jo helt sinnssykt, så det viser jo det at det går litt i bølger her, og det er en del lag her. Altså, Lillestrøm har en tøff start. Rosenborg har en tøff start. Og det er klart at hvis for eksempel da Rosenborg ikke foretell, da, og plutselig havner langt ned der, altså forberedelser på det. Noen har jo enklere program i starten. Stabæk sitt program tror jeg er ganske greit, liksom. Plutselig så kan det dem dulte til, da, og med det spisbare hvis alt sitter der og bor. Nei, altså det er, ja, det eneste som er sikkert med tabeltips, som vi sa i sted, det er at det blir jo ikke sånn. Nei, men det som er veldig uvanlig er jo, altså hvis du får rett i at det blir Glimt og Molde øverst, så er det 5 år på rad. Med samme lag av topp 2. Og det har man ikke hatt tidligere. Jeg vet ikke om man har hatt 4 en gang. Ja, det må ha vært når Rosenborg og Molde, da. Den perioden på 90-tallet der vel, når de drev og... Ja, men da var det like ofte Lillestrøm som tok sølv. Så at det har skjedd så mange år på rad, jeg er ganske sikker på at ja, det ikke har 5 skjedd. 5 år har det nok aldri skjedd, nei. Så det finnes sikkert noen som har noe statistikk på dette her, men det er jo... Alle hegemonier er på en måte til for å brytes, så kan det godt være at dette er alt for tidlig. Men det er jo ikke sånn at det er Glimt og Molde som skal ta de to overste plassene. Jeg la oss for all del ikke håpe det, da. I all fremtid. Så man så jo et svakhetstegn, eller man har sett svakhetstegn på begge de to laga i løpet av de årene de havnet topp to, at de på en måte har kommet veldig tregt i gang. Det kan jo bli at hvis man får en litt dårlig start, at man bare går all in på Europa. Men så er det selvfølgelig viktig å sikre seg Europa neste sesong igjen. Ja. Men hvor stor forskjell er det på en andre og en fjerdeplass, for eksempel? Hvis man ser at Champions League-mulighetene ryker, nå blir vel kanskje enda flere EK-plasser med den nye koeffisienten og sånn. Altså, ja, det er komplisert. Ja, men det er en veldig digresjon, ja, da, men ja. Det er bare...
det kan jo hende at da, hvis et lag som LSK og Brann virkelig slår til, at det kan, kan bryte opp. Men det er jo en slags læringsprosess og tilpassningsprosess, begge de to lagene og klubbene, når det gjelder akkurat det der. Da. Altså sånn at konkurransesesongen til Glimt startet jo også denne sesongen mye før alle andre, ja, ja. At de allerede har spilt mot Poznan, og i tillegg hadde denne cup-kampen, det har de nå erfaring fra fjoråret med også, ikke sant? Og så tar de konsekvensen av hvordan det var sist høst med å endre troppen og alt sånt, så jeg føler meg, altså hvis du skal se på tabelletipset, så er det en ting man nesten føler meg 100% sikker på, er at de to blir topp to, ikke sant? Ja. Og det tror jeg veldig mange har samme oppfatning rundt, så det er helt utrolig hvordan de klubbene der har jobbet nå over litt lengre tid, for etter at Rosenborg-hegemoniet liksom stoppet opp, da, så var det vel ingen som klarte å gjenskape et seriegull av de der da Vålinga vant, Stabæk Brann vant, da Brann vant, Godse vant, ikke sant? Så det sier bare litt om hvor egentlig litt unike de klubbene her er akkurat nå. Jeg skjønner at det er veldig mange som ikke undrer dem, det er veldig mange som ikke liker Molde, det er veldig mange som det er kjedelig at Bodø og Molde er små klubber og sånn, men det er jo igjen bare å ta seg hatten for måten de jobber på, og så vet man også at når du bruker Bodøs eksempel, en klubb som gikk rundt med koppen og tigget etter penger, og Runa Berg spilte gratis for at klubben skulle overleve, så går det an å gjøre det selv. Altså, ja. Enten du er... Ja, det bør brukes med inspirasjon og ikke irritasjon. Ja. Ja, helt klart. Og det i hvert fall for klubber. For oss supportere så kan vi bruke det som irritasjon. Ja, det men for klubbene bør bruke det som inspirasjon. Mm. Og så trenger vi ikke se lenger enn til for eksempel Danmark, da. Hvor det var fort gjort å tenke en periode at FC Midtjylland og FCK skulle på en måte for alt, altså det var helt umulig å nærme seg dem, men så plutselig så... Ja, Midtjylland spiller jo nedrykkingsspill nå faktisk, de havna jo utenfor topp 6, og Nordsjælland ligger jo på andreplass, FCK snudde jo kampen mot Nordsjælland nå og vant 2-1, så FCK leder jo nå. Men Nordsjælland er jo plutselig helt der oppe, og Nordsjælland er jo egentlig bare en talentfabrikk, og plutselig så er de der. Men for å stille et spørsmål som jeg har tenkt på, når får vi en seriemester i Norge igjen og spiller på gress? Fordi, tenk litt på den fordelen disse klubbene her har. De spiller på stort sett like forhold hver eneste hjemmekamp. Ja. Stabæk åpner sesongen på en humpete gressbane med det laget som skal prestere, og folk kan ødelegge kampene deres. Bodø Glimt og Molde skal spille bortekamper på veldig mange kunstgressbaner også. Jeg mener at de har en kjempe konkurransefordel, selv om jeg er gressforkjemper over mitt lik, holdt jeg på å si. Altså det er kjempeviktig for meg. Men... Hvis ikke så har du i hvert fall ikke overlevd. Altså, ellers kom på tredjeplass, og... Ja, men jeg tror det er litt sånn underspilt poeng. Altså, sånn, når er det den trenden der kan brytes? For nå er vi ferdig med å få en litt sånn skummel trend der, hvor kunstgress blir nesten løsningen. Og så kan du snu på det og si at jo færre lag som har gress, jo større blir hjemmebanefordelen for gresslaget. Så vet jeg ikke om det på en måte veier opp for eksempel sånn som LSK da, som må omstille seg etter hvert da, altså annen hver kamp, gress, kunstgress, jo flere andre gresslag som forsvinner. Nei, altså det blir ikke... Du henter nok noe på hjemmebanefordel, men det kan godt at du taper mer på at du Forbundet må inn og gjøre som i Nederland, forby kunstgress på toppnivå, da kan gi unntak til Tromsø og Bodø Glimt, og så etter det, så ja, da hjelper jo ingenting egentlig, men det blir mye gresskampe på Glimt da, men... Nei, det der er jo et godt spørsmål, men de som er nærmest akkurat nå, det er jo beviselig da Rosenborg, Lillestrøm og Brann da. Det er i hvert fall beviselig med Brann, men i hvert fall sånn utifra tabelletipset da, så er det jo de tre klubba som eventuelt skal kunne utfordre om dette her, men det blir ikke i år. Nei, men da har vi tatt tabelletipset, så har vi noen sånne små punkter før vi avslutter. Ja, har du noe du lurer på, Lars? Nei, vi vil jo utfordre deg litt på om det er noen litt sånn ukjente... spillere, unge spillere, altså noen å se opp for som ikke alle allerede snakker om. Du har noen, det kan være nysigneringer, utlendinger man har sett i oppkjøring. Det er litt sånn vanskelig, for at det er ikke alltid jeg vet hvem alle snakker om, ikke snakker om. Nei. Man er så ekstremt inne i det. Du var innom Bonsu Ba. Ja. Det er jo ikke en spiller som... de fleste av lytterne våre i hvert fall kjenner til i det hele tatt. Mm. Er han din kanskje heteste kandidat der? Ja, for øyeblikket så er han nok den som i hvert fall har begeistret meg mest, som har fått meg mest til å smile og skvette litt. Hvem er dette her for en? Fordi at stort sett når du ser et par nyankomne, han var jo på prøvespill, ikke sant? Så pleier det som regel å
riste litt på hodet og tenke, hva er det her for noe liksom? Skal de virkelig gå for det? Men her tenkte jeg sånn, oi, han her må jo signeres i pausen av den kampen mot, jeg tror det var borte mot Godse i en treningskamp der, hvor han var helt elvild. Men vi var inne på Glimt i sted, altså jeg gleder meg veldig til å se Petter Nåsa Dahl i Eliteserien. Han kommer til å få tid på seg, tror jeg, av Kjetil Knudsen på liksom å bli klar for Eliteserien. Jeg tror ikke han kommer til å nødvendigvis spille fast, men de tingene han har vist for Koffa, ja, han har vært litt opp og ned, men altså den fortellingen også da, om at han ble hentet etter en cupkamp hvor Koffa så han mot Frigg, hvor han spilte der, brukte litt tid i Koffa i fjor. Han har noen sånne herlige ferdigheter som gjør også at jeg koser meg med fotballen når han spiller. Kan jo, har jo sett den på nær 12 flere ganger nå i vinter, hvor han også har prøvd seg som spiss. Han skal jo lånes ut tilbake til Koffa nå denne vinteren, men... Og det trenger Koffa, for de har mistet hele laget. Ja, men det er en spiller som kan virkelig løftes til nye høyder på sikt i Glimt. Ja, kan han sammenlignes med den originale Nåsa Kare, nemlig Nåsa Igeborg? Nei, han kan nok ikke helt det. Han var vel en litt annen type spiller i midtbaneleddet vel. Ja. Det har jo blitt mindre og mindre vanlig å sparke trenere. Altså, nå kan det jo gå hele sesonger uten at noen får sparken. Veldig kjedelig, men... hvilken trener tenker du at vil tåle dårligst en dårlig sesongstart? Hvor er det presset kommer først, og eventuelt da sparken til slutt da, etter en presset trenersituasjon? Altså, de jeg tenker først på er Lars Arne Nilsen og Dag Ole Fagermo, som de navnene som... altså, hvis Ålesund gjør det såpass dårlig som... tabelltipset mitt sier, så har jo de en forventning rundt seg om at de ikke skal være der de er. Det er et litt kravstort publikum der. Han har en spillerstall som har sine kostnader, absolutt. Og vi vet jo også dette med Fagermo også. Vi har liksom ikke fått høre så mye fra de som bestemmer da, i Vålinga. Alle vet jo at det er Trøim, selv om de har et styre og alt sånt. Han uttaler seg jo ikke han liksom, når det er nok, så de to tenker jeg først på. Hva tenker du, Patrik? Jeg er ikke nødvendig i sparken, men jeg tror at hvis... I farezonen da, for jeg sier ikke at de virker, men... Nei, men altså sånn, jeg tenker at en som folk kan finne på å gi seg uten at nødvendigvis får sparken, hvis det går skjeist tidlig, det er Grinev. Ja, selvfølgelig. Han tenker jeg liksom at nå, han har vært der så lenge nå, han har jo tidligere liksom sagt at ikke det ligger noe prestige i det, ikke sant? Han kan like gjerne være banemann, han, ikke sant, som noe annet, og jeg tenker liksom at hvis han... Er han sulten nok til å snu en dårlig start en gang til... Jeg tenker at han fort kan være en som kan gå tidlig, ikke nødvendigvis få sparken tidlig. Med en ny landslagssjef så har det også blitt mulig for eliteseriespillere å komme på landslaget. Ja. Har du noen råtips på hvem som kan være neste mann i landslagstropp fra eliteserien? Og ikke så Markus Henriksen. Nei, den har jeg ikke tenkt så mye på, men altså en som ikke har landskampet liksom. Ja, eventuelt bare noe sånn her fjolle... Sånn Vindheim-match, sånn 8 minutter som innbyter på venstre ving borte mot Østerrike, eller hva det var? Altså, man må jo tenke litt, altså jeg synes alltid det er så feikt med folk som tar ut på folk på landslag, han må på landslaget, men da sier jeg alltid, hvem skal ut? Ja. For at det er så sykt lett å ta ut folk på landslaget, jeg kan ta ut folk hele tiden, ja, men nå har jeg fått oppgaven å ta ut noen da. Vi har en vanvittig konkurranse i midtbaneleddet på norske landslaget nå da, nå ser det ut at den endelig har satt seg litt med Aursnes og Ødegård og gjengen, men altså jeg synes en sånn type som Emil Breivik får alt for mye ros, nei, for lite ros i Molde. Den jobben han gjør som løper og målskårer som egentlig alt, så det er ikke sikkert han nødvendigvis klarer å få det i Molde-drakta, men jeg synes han er så god at vi kan fort se han i landslagstrøya om noen år, kanskje når han spiller i et annet land da. Mansverk også, kandidat sånn sett. Altså, det er bare et tidsspørsmål, ikke sant? Men han er fortsatt veldig ung da, sånn sett. Men, ja. Så har vi sett, det blir siste spørsmål før vi runder av, men vi har sett mye store salg ut
nå? Har du noen kandidater til et storsalg i sommer? Altså, litt kjedelig å si Vettelsen nå. Ja, det kjedelig å si Vettelsen, kjedelig å si Brynildsen. Det som selvfølgelig gjør et stort salg er jo hvis du gjør eksepsjonelle ting, og det gjorde jo Tengstedt på å score på den måten han gjør. Jeg tror ikke vi får se noen som scorer på den måten bortsett fra Amal Pellegrino, men han har jo på en måte gjort sin greie. Han er like annet som meg. Ja, og, ja. Og er voksen, og gjør det fantastisk godt, men han er ikke så attraktiv for de store ligaene. Og da må man nok fort tenke kanskje på en del av disse importspillerne, eller afrikanske spillerne for eksempel. Fordi jeg ser ikke helt de norske gutta, hvem er det som skal dra mest? Nei, det er vanskelig. Altså, Dikko Eng og sånn er interessant for en del klubber, men Thiago han har, Holm. Og Thiago Holm selvfølgelig. Mm. Det var jo bud på han nå i vinter, men altså, hvis han Bonsuba er helt sheriff for King Kong de første 15 kampene, så er det klart at det kan skje noe rundt han, men ja, kanskje han jeg vil sette penger på. Akordro og Adams kan jo også selvfølgelig være en mann, men jeg ser ikke helt at du skal få de summene opp i 50-60 for han nødvendigvis med det første. Da må vi bare takke deg så mye for at du stilte opp her i kveld. Veldig hyggelig å bli invitert. Takk til deg også, Patrick. Jo, takk. Jeg pleier egentlig ikke å takke deg, men det blir sånn der, det var rart å bare takke, Petter. Ja, ja, du pleier å si takk til flink, dere, da. Jeg sier takk til dere, ja, hvis det er jeg og Trimsen sitter her. Du er flink, Patrick, når du får prate om... Det er jo det som er vanskelig å holde deg liksom tilbake sånn i hverdagen. Ja, men vi slipper deg løs. Det blir som å slippe... Jeg liker å følge med, vet du. Ja. Følge med litt. Jeg skal se mye kamper i år også. Det er garantert. Jeg skal sikkert se litt Obos-liga også. Nå som vi har forhåpentligvis noen lyttere inne fra andre klubber og sånn, så kan vi tipse om Benjamin Sars sin lille påskekalender, som jeg kaller det. Det er jo uoffisielt navn, selvfølgelig. Det heter nok noe annet. Da er det korte intervjuer med alle, eller en representant fra alle klubbene. Du har vel så vidt vært innom, Petter? Ikke bare så vidt, jeg er veldig fan av Benjamin Sars ringer. Siste episoden jeg hørte var den med André Hansen, som jeg nærmest la meg til i natt. Så det er en podcast man virkelig har tid til å lytte til i hvert fall, for de er korte. Og de er annerledes, og de får deg til å smile litt, så de vil jeg anbefale. Altså selv de som skal bare en kort trikketur, eller en bybanetur, eller hva det nå enn er, rekker jo å høre gjennom en sånn en på veien. Mm. Hvis ikke, så er den veldig kort. Og så har jeg fått lyttet til Fantasy-episoden med Egil Heinert, Jørgen Kjernås og han Kristian Wessel, og en til. Det burde jeg klart å huske hvem som var siste mann i... Ja, i det studio. Det du har ikke noe å bidra med. Nei, altså, jeg kan søke det opp for deg hvis du vil. Nei, men det er jo selvfølgelig fantasy-spesifikt, men snakker jo mye generelt om Eliteserien, og det blir jo mye fokus på målpoeng der, da. Mm. Altså, assist, mål, hold nullen, litt sånn strategier, kampprogram. Nå kjører jo Patrick en slags test på hvor lenge jeg klarer å prate, mens han sjekker hvem som var siste... gjest i... Jeg er ikke nærheten av å finne ut der. Jeg greier ikke å google engang. Så det er bare klage det. Det ble fryktelig dårlig, men det får bare være. Beklage eller bare klage? Beklage. Beklage. Så jeg spesial, skal vi se her. Egil Heiner. Det var herrebrøden, selvfølgelig. Ja, herrebrøden. Det var han jeg hadde tenkt å foreslå, nei, så tørte jeg ikke si det. Ja, nå ble Øyvind... Beklager, Øyvind. Nå ble Øyvind såret. Nå får vi meldinger i løpet av posten. Ja, for jeg tenkte for mye utenfor boksen. Ja, du må tenke innenfor boksen. Jeg må tenke inni... Han er jo en slags ufrivillig del av Harry Mottak-universet, Øyvind Herrebrøden. Ja, og jeg tror egentlig vi har holdt på lenge nok, med tanke på i hvert fall min kroppstemperatur og... Ja, det er vel sjeldent. Jeg har vært borte i noe særlig. Vi må nok tilbake til 2019 for å finne tilsvarende temperatur i studio. Ja. Som alltid, på slutten av en armottak-episode, så oppfører folk til å kjøpe sesongkort. Og i denne episoden så er det vel på sin plass å si det til absolutt alle. Jeg klager deg i norsk fotball. Om det er på Marienlyst eller Romsa Arena eller hvor det skulle være, så synes jeg at folk skal kjøpe sesongkort og billetter til kamper. Det kommer jo semifinaler etter hvert i cupen. Masse moro som skjer i norsk fotball. Følg oss på Twitter, Facebook, Instagram og haremottak.com. Takk for at du lyttet til Haremottak. Så høres vi igjen i neste episode.